Velkommen. Går det greit at vi sitter sånn? Skal jeg stå litt mer sånn at dere... Ja, dere må jo få sett på publikum også, da, så klart. Vi skal... vi starter med deg, Stefan. Et innlegg for, før Fredrik Hauge, så sier man at staten driter i de unge. Og så vet jeg at du, du sier også at nå må du ikke gi et inntrykk av at vi ikke gjør... noe for klima, og at vi ikke har kommet i gang med omstillingen. Så som en slags svar til Gaute Eitrud som var her, så kan du starte med å fortelle hvor er det vi har kommet i gang? Gi noen gode eksempler på hva som nå gjøres i denne grønne omstillingen. Ja, det er jo flere ting, men altså når det gjelder petroleumsnæringen, da, så er ikke det norske paradokset at vi skal være en klimanasjon samtidig som vi har en petroleumsnæring. Det norske paradokset er at vi har en næring som har vært så viktig for vår velstandsvekst og, vår økonomi. Og samtidig så reiser vi rundt i verden og ber andre land være så snill og slutte å bruke disse produktene for å få etterspørselen ned. Det er et godt paradoks, og det er et paradoks vi skal holde på. Og samtidig så mener jeg det er viktig å lytte til klimapolitikere i andre land. Jeg hadde et møte med Miljøpartiet De Grønne, søsterpartiet i Tyskland, for ikke så veldig lenge siden, klimapolitikere i Bundestag der, som sa vi vil ha norsk gass, fordi at det gjør at vi kan starte en bro fra kull. Og gass er jo mye mer miljøvennlig enn kull, og norsk gassproduksjon har også gjort at Storbritannia har kunnet bli et langt mer klimavennlig samfunn enn det det var før, de berodde også veldig mye på kull. Men så gjør vi en rekke andre ting, både nasjonalt og internasjonalt. Nå er vi i gang med å halvere transportutslippene frem mot 2030. Det gjør vi gjennom den elbilsatsingen som du var inne på. Så ser vi at transportutslippene går ned. Vi har en sterk jernbanesatsing, vi har en sterk satsing på kollektivtrafikk. Byvekstavtalen og belønningsordningen for kollektivtrafikk øker med 45% i det budsjettet som ble lagt frem i dag. Men nøkkelen her er å skape nye markeder. Det skal vi ikke bare gjøre på elbiler, men det skal vi gjøre på andre ting også. Hvordan kan vi politikere gjøre det? Jo, det er kanskje den viktigste rollen vi har. Et eksempel, fossilfri asfalt. Det vet vi nå hvordan man kan lage, og det er noen som lurer på om de skal begynne å lage det. Men så er de usikre, for de vet ikke om, om det er noen som har lyst til å betale ekstra for den fossilfri asfalten. Ja, da kan offentlig sektor gjøre det gjennom anbudsreglement. Vi har blitt verdensledende på elferger, nettopp ved å bruke anbudsreglene. Så sånn kan vi skape nye grønne markeder, skape en ny etterspørsel, og gjøre at flere bedrifter omstiller seg raskere. Og så har vi et langt større virkemiddelapparat også, som jeg håper jeg kan komme inn på senere. Det kan vi komme inn på. Lan, du skal sikkert få svare på noe av tingene som blir sagt der, men først vil jeg at du skal fortelle om eksempel Oslo, som jeg vet en del utenlandske internasjonale politikere og internasjonale medier er ganske nysgjerrig på og interessert i. Hva har Oslo gjort for den grønne omstillingen og for den omstillingen til et grønnere næringsliv? Ja, i Oslo så gjør vi jo alt det vi kan for å klare å kutte utslipp så raskt som mulig. Og det er jo bakgrunnen for at vi i dag har et mål som er et av de få målene i verden som faktisk er i tråd med Parisavtalens 1,5-graders ambisjon. Og det er også bakgrunnen for at vi har årlige klimabudsjetter, som er et helt nytt styringsverktøy som FNs klimapanel inviterte meg til å presentere på deres første konferanse om byer og klima i vår. Og det er også fordi nettopp vi trenger å kunne følge opp denne ambisjonen, så vi ikke bare har et mål langt frem i tid, som vi i Norge har hatt i årevis, og ikke klart å gjøre noe med, sant? Så følger vi opp med årlige klimabudsjetter, der hvor vi sier tydelig, her er de utslippene vi har, sånn skal vi kutte de, dette er tiltakene, denne etaten, denne personen har ansvaret for å gjøre det, sånn at vi følger det opp i den ordinære budsjettprosessen. Tre ganger i året må virksomhetene rapportere på de klimakuttene de skal bidra med, og dermed så sørger vi for at klimapolitikk ikke er bare som noe som blir snakket om i festtaler, når man skal snakke om vår tids viktigste sak, men noe som faktisk også gjennomføres i praksis, i praktisk politikk. Og det er jo det som har manglet i Norge. I Norge så har vi blitt et verstingland i Europa. Det er Norge og Bulgaria som fortsatt har økt utslippene sine i Europa siden 1990, mens våre naboland har kuttet dem med
25%, for eksempel. Og det er jo nettopp fordi vi ikke har klart å ha en forpliktende klimapolitikk, men heller snakket om mål langt fram i tid. Nå viser denne rapporten som kom i dag fra FNs klimapanel at vi har ikke mer tid. Vi har 12 år. Verden er på full fart mot 4 grader. Det er katastrofe. Og vi er nødt til å gjøre alt det vi kan for å kutte utslipp, enten det er hjemme eller ute. Vi må gjøre begge deler. Vi kommer ikke til å klare det hvis ikke vi gjør alt det vi kan, og det er nettopp derfor vi gjør det. Og så er det en ting til jeg har lyst til å trekke fram, fordi Stefan Heggelund var også innom mange ting med anskaffelsesstrategien vår. For noe av det viktige vi gjør for at nettopp vi skal skape det grønne næringslivet i Oslo, er å gi næringslivet forutsigbarhet. Det er jo det næringslivet har etterspurt i mange år, mens man i Norge har snakket om at vi skal være verdensmestre på klima, samtidig som vi skal være verdensmestre i å dele ut lisenser for å redde mer olje. Og det er jo ikke rart, da at næringslivet blir litt forvirret. Men det vi trenger å gjøre i klimapolitikken er å gi forutsigbarhet. Dette er rammene fram mot 2030. I 2030 skal Oslo ha tilnærmet ingen utslipp. Men kommer det grønne arbeidsplasser? Og da kommer det grønne arbeidsplasser. Altså det som vi ser i Oslo er at vi bruker både da en forutsigbar klimapolitikk som vi følger opp med tiltak som folk tror på, folk og næringsliv tror på, og da tror de på at det er rammende fremover. Så bruker vi anskaffelsesstrategien vår som vi vedtok i bystyret i fjor, som et veldig konkret verktøy, og det er det man også trenger på statlig nivå. Oslo kommune er jo ikke en like stor innkjøper som staten, men en stor innkjøper med 26 milliarder kroner i året. Da kan vi bruke den innkjøpsmakten til å vri markedet, sånn at vi får de nye grønne teknologiske framskrittene, for eksempel, da, for spesielt i Oslo innenfor anleggsvirksomhet, innenfor varetransport. Så det vi blant annet gjør i anskaffelsestrategien vår, er at vi sier at vi skal ikke ha palmeolje i biodrivstoffet vårt. Vi skal etterspørre elektriske og utslippsfrie løsninger så fremt det er mulig. Så vi driver teknologien fremover. Og det samme sier vi også på anleggsplasser. Og det ser vi er at, ikke sant, i dag så er vel rundt 27 av 38 nye byggeplasser, altså de operative byggeplassene i Oslo, er fossilfrie. Og det er en teknologi som vi har gjort nettopp det som Stefan Heggelund snakket om når det gjaldt asfalt. Der hvor vi har sagt at vi kan gå foran og lage en fossilfri anleggsplass. Så fant markedet ut at, eller så vi at, ja, det funket. Det var ikke sånn at disse maskinene ble ødelagt av biodrivstoff. Og så er det flere som nå tør å gjøre det samme. Og det er jo nettopp sånn vi må bruke den innkjøpsmakten, og det burde jo selvfølgelig også staten gjøre. Skal tilbake til Fredrik Hauge. Blir du 33 år i bransjen, for da kan du jo tillate deg å lekse opp litt for folk, har jeg skjønt. Men blir du stolt av eksempelet Oslo, og blir du betrygget av eksempelet Norge? Er vi i gang? Jeg synes at det man gjør i Oslo kommune, både på CO2-fangst på Klemmesrud, og det vi har gjort sammen på utslippsfrie byggeplasser, er gode eksempler som flytter grenser. Hvis vi ser på FNs klimapanel sin rapport, så er det vel egentlig sånn at vi nå bør kutte, og det er gjennomsnitt landet i verden, og vi bør kanskje da i de rike ta litt mer enn de fattige, kutte 58% innen 2030. Norske målsetningen er 40. Statsbudsjettet i dag legger frem, så vidt jeg kan se, en strategi for 7 millioner tonn frem til 2030, og det betyr at resten planlegges da kjøpt med kvoter eller et eller annet gammeldags, jeg vet ikke, men det er i hvert fall ikke noe mer å se av det statsbudsjettet. Når jeg hører Stefan, så tenker jeg han må være en gammel mann som ikke bryr seg så mye om hvordan det går mens han lever, fordi dette er så mye mer alvorlig enn det Stefan sitter og lurer oss bort i, det at du har vært og snakket med noen hippier i de grønne i Tyskland. Da er det mye bedre å snakke med de grønne her i Oslo. De er realpolitikere i forhold til de der folka der. De er ikke for CCS i Tyskland engang, ikke sant? Og det er et problem. Det er ikke Greenpeace heller, så nå må vi se hva dette handler om, Stefan. Og det er greit at vi kanskje kan drive den olje- og gassinfrastrukturen vi har videre. Det kan jeg se gode grunner til. Vi skal ikke stenge ned noe. Men det må altså flytte så forbannet store mengder kapital vekk fra fossil energi de neste 10 årene. Når dere legger frem i statsbudsjettet i dag en utviklingsbane hvor vi fortsatt produserer 100 millioner kubikmeter med olje og gass i 2050, så har dere ikke fått poenget. Det er over, vi kan ikke gjøre det. Fordi det er ikke noe mulighet for å ta i bruk CO2-fangst og lagring på olje. Det er på kull og eventuelt gass du gjør det.
Så dette jo sånn at dere ganske flinke på en del av det som bra, det skal dere få, ikke sant? Altså anbud og sånn, det greit. Men dere har absolutt ingen evne til å stoppe det som gærent, og det feighet. Og det framstår som gassomane petrolikrig. Nå må vi la Stefan få svare her. Du får ta to av den ramsalte kritikken her. Jeg helt uenig i det som sies. Det tviler ikke på det. Det kanskje ikke så veldig overraskende. Nei, men du må lese deg opp litt. Jeg har lest meg opp, Fredrik, men det som poenget altså vi, som sagt, så brukes norsk gass i Europa for å få kullutslipp ned. Det viktig. Og så hadde miljøet... Hva er kilden din på det? Kilden. De grønne i Tyskland, eller? Nei. Det var kilden din på dette. Nei. Jo, i Storbritannia, altså for å ta et eksempel. Kan du bare slenge ut det? Det jo, jeg kan bare slenge ut det, fordi dette fakta. Nei, det ikke det. Nei vel, men det det. Men ikke avbryt, så kommer vi kanskje videre. Det fakta. Og så gjorde Miljøpartiet, og altså det var en litt sånn ny koalisjon i Stortinget vår. Det var da FRP, Høyre, Venstre, Arbeiderpartiet og Miljøpartiet sammen stemte for noe som fikk veldig mye rar oppmerksomhet i mediene. Det dette ACER, hvor vi nå skal samarbeide om fornybar energi i Europa på samme måte som de nordiske landene har gjort. Nettopp også fordi at Europa skal slippe å bruke sine kullreserver når de mangler energi. Det viktig. Og når vi inne på det internasjonale, så har jeg også lyst til å trekke frem noe av det som kom i budsjettet i dag. Norge skal altså nå bruke 1 milliard kroner. Det en rekordøkning i dette budsjettet. 1 milliard kroner på å bygge fornybar energi i andre land. Jeg kan ta et eksempel fra Mosambik. Der bygger Norge nå, i samarbeid der nede selvfølgelig, et solkraftverk som skal gi strøm til 100 000 av mennesker. Dette gjør vi nettopp fordi vi vet at i u-land, når de utvikler seg og det blir med større energibehov, så det så enkelt at de tyr til kull. Vi vil at at de skal hoppe over hele fossilleddet, og at de skal gå rett på fornybar, og derfor så bruker vi store ressurser på å bygge fornybar energi i andre land. Vi må jobbe både nasjonalt. Men mens vi går lenger og lenger nord, vi må jobbe både nasjonalt og globalt for å løse disse klimautfordringene. Mm. Og da jeg også glad for den offensive politikken som EU fører. Nå har Norge koblet seg opp på EUs klimapolitikk, takket være flertallet, det ikke-sosialistiske flertallet. Og det har alltid vært sånn, jeg mener du har lest et sitat fra deg en gang, at du mot EU, fordi at du vil ikke at Norge skal sinke EUs klimapolitikk. Jeg for EU, men jeg ikke helt sikker på om norsk medlemskap i EU. Nettopp, ja. Nettopp. Og det, nå har vi koblet Norge opp mot EUs klimapolitikk, som gjør at Norge kan bli møtt med sanksjoner om vi ikke når våre klimamål. Men det var et viktig vedtak. Det var stor debatt om dette i Stortinget. Flere partier var mot og skeptisk. Og i EU så det også nå snakk om å heve dette ambisjonsnivået fra 40% i 2030 til mer, og da vil Norge også selvfølgelig være med på det. Så dette landet, tro det eller nei, lik det eller ikke, men har faktisk en mer ambisiøs klimapolitikk enn Norge noensinne har hatt. Det er realiteten. Land, det er din tur. Altså det denne regjeringen har gjort er jo å bruke 5 år på å forhandle med EU om hvor lite utslipp Norge skal kutte hjemme. Nei. Jo, det bare å innrømme, i stedet for å faktisk kutte utslippene. Vi vet at vi har 12 år igjen, og Norge ikke tar sin rettmessige andel. Og så skulle vi egentlig ha en litt sånn hyggelig sofa-samtale her, da. Eller bare stor samtale. Så jeg var litt still med deg i begynnelsen. Men jeg jo helt enig i det som Natur og Ungdom sa innledningsvis. Vi jo nødt til å slutte å både pushe olje og gass på Europa, for det jo det vi har gjort de siste årene. Vi har dratt rundt både den rødgrønne regjeringen, men også dere har jo dratt rundt og pushet gass på Europa. Det jo ikke rart at noen da sier at de kanskje ble overbevist, men det betyr ikke at det som løsningen fremover, fordi det FNs klimapanel sier at vi må gjøre alt det vi kan for å sikre en trygg klode fremover. Vi ikke på on track for 2-gradersmålet, men vi absolutt ikke on track for 1,5-gradersmålet, og det den rapporten også sier at det milevis forskjell av hvordan det kommer til å påvirke oss som mennesker, som sivilisasjoner, og hvorvidt vi klarer 1,5 eller 2 grader. Det blir ikke noe hyggelig selv om vi klarer å begrense klimaendringen til 1,5 grader, og det tror jeg innmari viktig for alle å forstå. Det jo ikke noe hyggelig samfunn det heller. Vi ser allerede konsekvensene av klimaendringene i verden i dag. Det
forferdelige konsekvenser, masse menneskelig lidelse. I år så ser vi at avlingen i Norge var redusert med kanskje 50%. Vi må kanskje importere 70% av det kornet vi trenger. Tenk om det skjer på en global basis. Tenk om det ikke er mat å få kjøpt. Og det er den type kriseforståelse vi trenger i verden nå, skal vi klare dette. Ja, vi må tilbake til, vi må også lande på de grønne arbeidsplassene, som på en måte er noe av premisset for denne samtalen. Fredrik Hauge, du snakker, det er jo som en norsk Elon Musk her, du, og du kobler visjoner, svære visjoner. Så jeg som er, jeg skal ikke kalle meg realist, for det er en hersketeknikk, men jeg synes jo ting går fort i svingene. Når du snakker om den store batteri, de store batterifabrikkene, er det der du mener, skal vi inn der, og er det på lagring som skal skape de grønne arbeidsplassene? Er det det du tenker her, eller... Jeg skal gi noen eksempler. Jeg satt som, bare for å ta det med gassen, altså etter 2030 så er det ikke plass til gass uten CO2-fangst og lagring i det europeiske energisystemet. Da skal gassen konkurrere med kull. Begge må ha CCS. Jeg tror kull blir billigere, men vi har jo ikke mer gass å sende gjennom Kårstø etter 2027 heller. Da er det gjennom Ormen Lange, og så skal dere bygge rør opp i nord. Det er veldig gærent økonomisk. Så er det sånn at Norge kan skape sannsynligvis 60-70.000 arbeidsplasser med å bli lagerplassen for europeisk CO2, fra CO2-fangst og lagring. Dette er vi nå så vidt i gang med fra regjeringens side. Dæven, det går ikke fort, men vi er i gang, vi er enige om det, Stefan. Det er bedre enn ingenting. Vi må jo forprosjektere det. Ja, men altså... Det er jo for å være sikker på at den teknologien vi satser på virker. Nå har vi altså brukt mer penger på utredninger enn det kostet å bygge det jævla anlegget, da. Men pengene mitt er... Jo, men det er sånn, og vi driver innovasjon på idealtid på dette her tingene, men det skal vi komme tilbake til en annen gang. Men dette kan bli virkelig mange arbeidsplasser med CO2-fangst og lagring. Det kan også gjøre at vi kan ta i bruk gamle oljeinstallasjoner til hydrogenproduksjon og deponere CO2-en og så videre. Her må vi ha fullt trykk, fordi vi er ikke imot å forlenge de eksisterende tingene i sør. Det kan være en fornuftig ressursøkonomi, for det er brukt så mye energi inn i disse installasjonene. Dyrking av tare og tare. Jeg tipper at i løpet av noen få år 15-20.000 arbeidsplasser, som jeg sa når Per Sandberg ble fiskeriminister. Her får vi endelig noen som må være for multikultur, ikke monokultur. Vi kan ikke ha monokultur i anleggene. Jeg fikk jo mer rett enn jeg trodde. Men det er en kjempemulighet. Batterier, ja, vi har masse forutsetninger for å gjøre det. Det eneste er at vi holder på stort sett med noe silisiumforskning. Men nå har vi sagt, vi setter i gang. Nå skal vi drive brain drain fra Trump. Det er masse folk med muslimsk etternavn og såkalt feil hudfarge, som er batterieksperter i USA, som har lyst til å flytte til Norge og jobbe her hvis vi har et spennende prosjekt. La oss bruke Trump til noe. Så liksom, det blir kjempeviktig. Maritim sektor, utrolig spennende, men vi er nødt til å slutte å få slutt på dette her dildal om at vi kan holde på med oljevirksomhet i flere ti år til, og så videre. It's all over etter dagens rapport. Lan, hva gjør egentlig, Oslo, du snakker om anskaffelsesordning, og, men hvor er det de grønne arbeidsplassene skapes? Altså, anskaffelser forstår jeg jo, men hvor ligger insentivene ved mine barn? Hvilke grønne arbeidsplasser er det vi snakker om? At det er eksisterende arbeidsplasser som nå har blitt litt grønnere. Er det det hele greia, eller snakker vi om noe visionært, litt sånn à la Fredrik Hauge, om, men ikke nødvendigvis batteri? Hvor er det vi, har dere noen visjoner utover bare å erstatte CO2 med noe litt mer bærekraftig energi? Ja, vi har en visjon om at vi skal være et grønt fyrtårn i verden, noe vi er i ferd med å få en status som. Og det som vi skal være forsiktige med som politikere er å si sånn, vi skal skape denne arbeidsplassen, og så liksom si, sånn skal det grønne skiftet bli. Det vi må gjøre, det er jo heller å gi disse rammene, og si, vi skal til null utslipp i Oslo kommune. Dette er rammene fram mot 2030, og så skal det være opp til næringslivet å gi oss de løsningene vi trenger for å gjøre det. Inne i Oslo så vil noen av de viktige tingene være å skape, altså få elbilrevolusjonen til også gjelde for varebiler og tunge lastebiler, som er noe vi trenger. Det vil gjelde at vi skal få utslippsfrie anleggsplasser, som er en teknologi vi trenger å fortsette å utvikle, sånn at vi får til det. Og så vil det være mange andre store og små løsninger, men det viktige er at det vi har sett i Oslo nå er at det funker.
klimagassutslippene går ned. Fra 2015 til 2016 så gikk klimagassutslippene ned med 8% i Oslo. Men det er ikke det aller viktigste. Det aller viktigste er at vi fikk hull på utslippene fra transportsektoren, som er den sektoren i Norge som har økt mest i tillegg til oljesektoren i Norge. Og det er vi helt nødt til å få til, og det gjør vi fordi vi for første gang får redusert biltrafikken på mange år. Fordi veldig mange flere av bilene som kjører gjennom bomringene er elbiler. Nybilsalget i Oslo er 60% el og hybrid i år. Og i 2016 så var det flere som reiste med kollektivt enn med bil for første gang. Dette her er resultater av en ambisiøs, men også anstendig klimapolitikk. Det er veldig bra, denne elbilsatsingen. Det er jo fordi at noen har gjort disse bilene avgiftsfrie og sagt at det skal være en måte en borgerlig regjering for å gjennomføre da avgiftsfrie, og sagt at det skal være fordeler i bomring og på ferger og alt mulig. Det synes jeg er litt trist, akkurat når det gjelder Oslo, er at dere har revet 40 ladestasjoner for elbiler. Det er klart at hvis vi vinner, skal vi sette opp igjen hver ladestasjon det byrådet vi har i dag har revet ned. Hei, vi har faktisk tre ladestasjoner. Og jeg kunne sagt andre ting. I Oslo kollektiv så har det egentlig ikke skjedd noe siden vi styrte oss videre. Vi har bare økt ut tilskuddet. Vi bare innførte rullende fortau i Oslo. Men ok, la oss ta det videre. Se fremover, ja. De grønne arbeidsplassene i Norge. Du kan ikke sitte og ljuge om Oslo. Det gjør jeg ikke. Jo, det gjør du. Nei, det gjør jeg ikke. Dere økte, altså de borgerlige økte tilskuddet til Ruter. Og sånn går verden fremover. Med 33 millioner kroner. I vår periode, hvis vårt budsjettforslag... Nei, og Stefan, nå skal du høre. Vi har økt det med 266 millioner kroner i vår periode. Det, ja. Og så kommer det Fornebubane. Nei. Jo, det er sant. Nei. Sjekk det. Nei. Så kommer det Fornebubane med midler fra staten og denne regjeringen, og ny T-banering med midler fra staten og denne regjeringen, og det blir viktig. Men de grønne arbeidsplassene, så har vi mange virkemidler vi kan bruke. Det ene har vi vært innom, skape nye markeder gjennom for eksempel anskaffelsesregelverk, men også andre ting vi kan gjøre der. Enova, som er et av de sterkeste virkemidlene vi har for å gjøre arbeidsplasser i dag grønnere, at bedrifter og industri får teknologiutvikling sånn at de blir lavutslippsselskaper, hvor folk kan søke om støtte og så videre, og så får de det for teknologiutvikling. Det er nå det mest ressurssterke Enova vi noensinne har sett. For første gang så er de nå over 3 milliarder kroner. Det er også veldig viktig for å få grønn omstilling i norsk industri og næringsliv. Yes! Vi satser på olje, og vi satser på motorvei, og så lapper vi litt med Enova. Da takker vi Fredrik Heigoland, Marie Berg og Stefan Heggelund for vi kunne vært en time til. Takk til panelet. Dette kunne jeg hørt på i hele kveld.